Jeg er så trøtt! Må ikke være trøtt, Daniel! Ja, men hvorfor må vi henge så tidlig, da? For ikke skal komme så mye folk! Ja, men hvorfor prater vi så høyt? Jeg vet ikke! Se opp! Avmelding? Høres! Med i Ølgaard! Stille galgen! Til en spøksjøp! Takk for det, Ødegård! Vil! Vil! En gang for godkjent, Ødegård! Du som var så flink til å vaske oss! Takk for det, Ødegård! Du skal bombe oss en gang til nå! Ja. Da vet jeg ikke hva å skap! Vil og vil! Takk for det, Gisbert! Hent fangen! Sør! Gisbert, sør! Sør, gus, jo! Ja, ok! To, et, to, et! Gisbert! Mer i tenta! Nå ble det mange som er holdet! Takk! Stensland. Lady Marion. Du er en svært vakker kvinne. Jeg kan se for meg at du sitter alene oppe i slottsrommet ditt og bare drømmer om å reise ut i verden og oppleve ting. Hva mener du? I dag skal jeg gi deg en signelse jeg kan gi. Og rent estetisk så passer du til alle de behov jeg har som hersker, samt som mann. Du skal derfor i dag få lov til å gifte deg med meg. Gifte oss! Kjære bøddel, en mann av mitt kaliber. I dag skal du få lov til å få den ære jeg gjerne skulle hatt selv. Ta livet av denne mann en skyggen av sitt eget navn, Robin av Locksley. Gledens dag! Omgangståk det til, Gobbine! Nå har du gått inn i mine kløg! Ja, riktig godt inn i mine kløg, ja! Leg deg? Nei. Det er gommega! Det var en vits det som han fortalte i dag tidlig når vi spiste rabarbragrøt! Rabarbragrøt! Det er faktisk det beste jeg vet! Gababgaget. Men Ødegård, hvis jeg spør deg om du er interessert i en liten Begingeberg-grunk, så hadde det vært noe. Nei, dukk. Nei. Men i Stensland, hør du hva fikk til jul? Noen store, flotte, grønne briller! Med god sak grise på, og kanonbøna ting! Og da fikk du valentines. En stor bukett med gode den golf! Du må vite hva jeg elsker på lørdags ettermiddagen min med det i går. En stor porsjon med grisingerskøtt! Med sukker og kanel og smøkker i midten! Det minner jeg på. Jeg må være klar. Gjør du deg klar? Ja, jeg er bestemt. Jeg er bestemt. Du sa at jeg skulle stå og ha et stort maskeradeball. Jeg tok på meg fin tjukk, da går jeg. Og jeg skal synge selvsagt. Det blir gud av en gutt. Venstre om! Stenseland! Sett dere opp inn ned fra galgen! Ødegård! Test!
Hallo? Hallo? Stensland? Stensland? Nei, det var... det var det her. Nå! Dere tror jeg er helt dumme, dere!